NRK. Vi skal snart til underbuksehumor spesial. Ja. Og hva er det, Bjørte? Ja, det er en programpost i programmet som på en måte fokuserer bare på den sjanger humor som blir kalt underbuksehumor. Jeg er ikke sikker på motivasjon her, men at det er vel det at det er for lite av den type humor i dette programmet. Syns du? Syns jeg, ja. For det, dette her, ikke, det er ikke Tore og jeg har ikke noe med dette å gjøre. Overhodet ikke noe med dette. Nei, det er en egen redaksjon på 4-5 stykker. Jeg syns kanskje underbuksehumormengden, altså det, at det er mettet med underbuksehumor i programmet, men det syns ikke du? Nei, det syns jeg ikke på noen som helst måte. Vi har vært, det har vært en underbuksehumorspesial tidligere. Det var mer en slags sånn demotape som jeg spilte for dere. Jeg fikk ikke noe tilbakemelding på noe som helst måte fra dere, så jeg bare går videre og sender da første utgave i dag. Vil du si, Bjarte Paul Tjøstheim, at underbuksehumor er den absolutt enkleste form for humor? Ja. Men vil du også, men vil du også si at underbuksehumor kanskje er den absolutt morsomste formen for humor også? Det er, ja, det blir langt på vei, ja. Jeg tror jeg, det er enkelt og morsomt. Skli på bananskall er jo også gøy, men at det er underbukset, det er jo... Hvis du tar av deg buksa der, så blir den dobbelt så morsom, da. Det har du med meg. Ja. Hva sa du? Det har du med meg. Ja. Der har du med meg. Og fingrene ifra fruktfadet. Og da tenker jeg selvfølgelig på den digre bananen. For underbuksehumor spesial er tilbake igjen, ja. Og jeg så digger underbuksehumor, det er min faste sidekick Lise Fjellstad. Stemmer ikke det? Nei, jeg synes det er helt på trynet. Jeg synes det er uforskammet. Jeg synes det er dumt. Okay. Og jeg synes det er en manneting. Ok. Nå til første innslaget. Kanskje noen av dere fikk med dere Dagsrevyen her om kvelden. Helt på slutten, vet du, akkurat i det han Christian Borsch setter over til værmannen, så er det en liten pause der, og hør om du kan høre hva som skjer der. Det har altså vært jevnt over bra i dag, men det er jo også slik i livet at ingenting varer evig. Nei, dessverre, godværet fortsetter ikke. Nei, kanskje ikke så dritlett å høre, men jeg har forsterket lyden opp til 300 ganger, og hør da om du kan høre et eller annet. Det er jo også slik i livet at ingenting varer evig. Nei, dessverre... Han feis, ja. Nå har ikke jeg helt totalt peiling på akkurat hvem det var, men at noen feis, der er det ingen som helst tvivel. Ja, var det løye eller Lise Fjellstad? Nei, jeg synes det er helt på trynet. Ja. Og jeg synes det er en manneting. Ikke helt din humor, skjønner jeg. Vel, det er på tide med aldri så lite musikk her i Underbuksehumor spesial. Ved hjelp av splitter ny teknologi så har jeg klippt ut noen av lydene og erstattet dem med ganske så friske og drøye lyder ifra Undikens mørke verden. Har du noe hardt så blir det bløtt. Med en og en og en og en og en bitte bitte liten. Ja. Før vi takker for oss her fra redaksjonen i Underbuksehumor spesial, vil jeg minne om at i neste utgave av Underbuksehumor spesial, så blir vår faste løgnersfigur Bjarne Rumpenes med. Han som det brenner i underbuksene på. Og da mener jeg ikke at han går rundt med en halvharein. Nei, for det gjør han ikke. Nei, for da brenner faktisk bokstavlig talt i underbuksene hans. Her er en smakebit fra da Rumpenes prøvde å skaffe seg en taxi. Hallo, det er taxisentralen. Hei! Det er Bjarne Rumpenes her. Kan jeg få en bil til Nakensvingen 60? Ja, mer ifra Bjarne Rumpenes neste gang altså. Vel, det var vel din humor, Lise Fjellstad? Nei, jeg synes det er helt på trynet. Jeg synes det er uforskammet. Jeg synes det er dumt. Ja. Og jeg synes det er en manneting. Ok, akkurat. Vel, Bjarne Rumpenes, Lise Fjellstad og meg og mange, mange andre er tilbake igjen i neste utgave av Underbuksehumor spesial. Snakkes!